Hallo og hjertelig velkommen til en ny episode av podcasten Businessdrømmen. Det er godt å være tilbake igjen nå, etter et par uker med ferie og fri, fordi vi er jo akkurat ferdig med påskeferie. Og jeg bestemte meg, jeg tror det er første gang i business, for å ta helt fri i påsken. Jeg vil si at det gikk sånn semi-greit. Jeg trives veldig godt med å jobbe og holde på med ting, men jeg klarte å logge av. Jeg tror helt ærlig at jeg kanskje gjorde det mer for familien, altså for mannen min sin del, enn for min egen del. Men det var fint å teste ut. Erfaringen er vel at jeg skal prøve å ha en kombo, fordi jeg vet ikke om det ble så veldig mye bedre for noen parter at jeg logget helt av, men det er jo en helt annen sak. Og nå har det jo vært sånn at i hvert fall jeg har vært tilbake nå bare en uke, cirka, på jobb, og det har skjedd altså så mye, fordi jeg ble jo syk rett før påske også, så jeg måtte flytte på veldig mange kunder og ting som skulle skje. Og forrige uke da, rett etter påske, var superspennende, for jeg hadde jo oppstart med fra drøm til business. Jeg fikk inn flere nye deltakere inn i fra drøm til business, og det er alltid veldig gøy å få nye folk inn. Det er jo åpen innmelding, så det er mulig å melde seg inn. Og det er så gøy å kunne invitere folk inn og begynne å jobbe med dem, begynne å jobbe med å forme en online business. Og så lanserte jeg også, eller jeg landet den første kunden i noe helt nytt jeg nå tilbyr, og det er en mer sånn done for you service, hvor det er jeg og teamet mitt da, som lager og skaper den digitale satsningen for kunder som vet hva de selger, ikke sant? Så står veldig trygt i, det er dette jeg leverer, det er dette jeg kan. De har bare lyst til å komme og få ting online og begynne der, og signerte da kontrakt med en ny kunde der, nå rett før helgen, som liksom første mann ut, og det blir kjempegøy å følge opp dette, og vite at hvis du har en god idé, du har en kundegruppe, det trenger ikke å være en stor kundegruppe, men du vet hva du vil, men du trenger hjelp med å få kommet deg online, få en online business på plass, så ta kontakt, fordi da kan jeg og teamet mitt hjelpe deg med nettopp den biten, både det tekniske og strategien rundt det. Så det er veldig, veldig spennende. Jeg avsluttet også med en NTN-kunde som bare har opplevd å få til så mye fra vi begynte å jobbe til den strukturen hun nå har på plass, og ikke minst den selvtilliten og alt som skjer. Det har vært magisk å følge den utviklingen fra vi startet i januar og til da nå i mars eller april. Og jeg fikk også møte henne på boklansering av boken Ikke ta deg sammen av min gode kollega Kristine Tørå på Litteraturhuset, og fikk gitt henne en kjempegod klem, og det er jo litt sånn når man jobber tett så blir man jo gode venner også, så det var veldig, veldig fint å se henne der. Og hun kommer også med bok i september, og nå har vi virkelig fått lagt grunnlaget for da, denne kunden. Så det var utrolig gøy å få møte da henne på den boklanseringen. Og det var også veldig gøy å være på boklansering. Jeg hadde en liten oppgave, og det var å ta imot folk som kom. Det var veldig gøy, veldig hyggelig, og sånne treff, for det var jo mange andre gründere der, alltid nyttig, det gir alltid masse muligheter, og det åpnet faktisk dørene til en ny mulighet i min business som jeg ikke hadde fått hvis jeg ikke dro dit. Så husk på det når du vurderer om du skal være med på eventer eller ikke, for sånn som jeg hadde et event på fredag, hvor jeg samlet en del av deltakerne fra programmet Fra drøm til business, var med der, og hvor vi jobbet i dybden, og fikk virkelig snakket sammen, og de fikk blitt kjent, og det var mye aha-opplevelser, det var mye refleksjoner, inspirasjon, motivasjon, det var tårer, mye av det, for man forløser jo veldig mye, og bare det å være i viben med andre, som jobber ikke med det samme akkurat nøyaktig, men i hvert fall jobber på samme måte, som har de samme drømmene, ikke sant? Som
har lyst til å selge ting online, som har lyst på den friheten å bygge noe opp, enten om det er via terapi eller noe kreativt, eller yoga eller pilates. Bare det å møtes og samle og kunne sparre og prate, det er så nyttig, og det er litt sånn gøy da, ikke sant? Man kommer inn som litt fremmede, så går man ut som kjempegode venner, og mange nye muligheter, fordi det har vært så god opplevelse og forløsende. Så det skjedde på fredag. Og så da i tillegg så har jeg landet en person som skal hjelpe meg inn i programmet fra Drøm til Business videre. Så nå har jeg både en Kajabi-ekspert, og så kommer det inn en ekstra coach inn i programmet, så dette kommer bare til å bli helt fantastisk. Og dette skjedde bare på fire dager skjedde dette på alt det jeg delte nå. Så det har vært en intensiv uke, så i helgen så valgte jeg heller å ikke jobbe så mye. Jeg skrev litt i planleggeren min og begynte å tenke litt, ok, hva vil jeg fremover nå? Fordi jeg prøver å tenke strategisk, og det er det jeg lærer deg også her, å tenke litt igjennom hva er det du vil, hva er det som vil gi deg glede. Og en av de tingene jeg nå sitter og skal gå i gang med, som jeg gleder meg veldig til, det er å lansere en ny mastermind. Og jeg skal lansere en mastermind for de som allerede er i gang. Ikke sant? Dette er neste steg fra drøm til business. Fra drøm til business-programmet mitt, det er jo for deg som har lyst til å starte en online business, og for deg som enda ikke har begynt å tjene nok penger i din online business. Mens masterminden er jo neste steg, ikke sant? Du jobber med dette. Dette er fulltidsgreia di, og du har lyst til å tjene mer penger. Og måten jeg skal bygge opp denne masterminden på kommer til å være veldig annerledes enn mine tidligere mastermind, og jeg gleder meg skikkelig, fordi nå har jeg masse erfaring med å drive masterminds, og det skal bli større, det skal bli flere folk, og det kommer til å bli så bra. Så jeg gleder meg kjempemye til å lansere det, men vit at hvis du er interessert allerede nå når du hører det her, at bare, åh, ja, jeg trenger noen å spare med, jeg trenger noen å møte med, noen som... Bare være i den viben med andre, både møtes på Zoom online ukentlig, men også kunne møtes fysisk med. Jeg trenger det. Jeg trenger å være i et kollegialt fellesskap som drives av en som har peiling og som kan det hun holder på med. Så ta kontakt med meg, ok? Fordi vi er klar. Jeg tenker enn så lenge oppstart allerede nå i mai, og så ta det derfra. Så mye spennende som skjer nå i min business. Begynner å få mye mer struktur. Nå har jeg fra drøm til business som deg som er ny, og som enda ikke lever liksom 100% av det. Jeg har også et byrå på plass, eller vi er i gang, hvor jeg gjør alt for deg hvis du trenger det. Jeg har også neste steg for deg som er i gang, men som ønsker mer kollegaer, tettere oppfølging, kunne spare, og det kommer også til å være et sånn type månedlig medlemskap med binding, hvor vi jobber tettere sammen i en mastermind. Og jeg har da sommerklubben, som er mer et sånn type fellesskap, inspirasjonssted og så videre. Så nå får jeg virkelig liksom strukturert ting, og jeg har nå besluttet at jeg kommer til å ta bort rene den en til en, som jeg har hatt til nå, og at det kommer til å skje inn i mastermind i stedet for, og da selvfølgelig inn i den byråbiten. Så det tror jeg kommer til å bli veldig, veldig spennende. Så det var en sånn oppsummering av meg og mitt liv og hva som skjer. Jeg deler dette fordi jeg vet at det er inspirerende å høre hvordan andre strukturerer, hvordan andre tenker, hvordan andre jobber. Det er det. Og det er til stor nytte. Jeg synes i hvert fall det, så jeg håper dette ga deg noen sånne, gjør hun det sånn. Dette kan jo kanskje være noe jeg også kan tenke på, eller ja, hente inspirasjon fra. Men i dag så skal vi snakke om hvordan du kan håndtere feil i business. For det er sånn at feil skjer, og feil skjer hele tiden, og det er sykt vondt, spesielt i starten når feil skjer. Jeg er en person som liker å ha kontroll, som liker å ha oversikt, som liker å ha struktur. Jeg liker ikke å gjøre feil, det har jeg aldri gjort. Jeg kan merke det veldig i kroppen når jeg får tilbakemelding om at noe er feil. Jeg kjenner det som en sånn kald klump i magen,
Hjertet begynner å banke veldig fort, og jeg blir veldig, veldig stresset. Og det går sånn, ja, det er bare isekaldt når jeg gjør en feil. Det har vært mitt kroppslige reaksjonsmønster i alle år. Og i starten av min business så dukket det opp bare med en sånn minste feil. Sånn, å, denne linken her funker ikke. Ikke sant? Å nei, jeg har gjort en feil. Det skjer ikke nå lenger, fordi nå har jeg blitt trent til at det der skjer veldig ofte. Jeg er litt surte på akkurat de tingene der. Men det kan fremdeles dukke opp hvis jeg gjør skikkelig blemmer som jeg ikke skal gjøre. Alle andre kan gjøre feil, men Guri gjør ikke feil. Jeg vet ikke om du noen gang har tenkt det samme, at du er veldig raus med alle andre som gjør feil, men ikke deg selv, fordi du gjør ikke sånne feil. Du kanskje sier det ikke høyt, men du tenker det litt sånn inni deg. Og det gjør i hvert fall jeg, at jeg har full forståelse for alle andre, men ikke for meg selv. Ingen raushet i det hele tatt om for meg selv. Og det som er tingen er at når du driver en online business, så kommer det alltid til å skje noe feil. Du har som regel tekniske utfordringer i business. Du kan ha webinar som ikke funker, sider som har en død link til, du kan ha dårlig nett så det hakker når du skal møte kunder, du kan sende ut feil link. Altså det tekniske er et mareritt i tider. Det er bare sånn det er. Du kan sende ut feil e-poster, du kan invitere folk som ikke skal inviteres. Altså det er så fort gjort å gjøre feil. Og jeg har gjort alle feil på internett, som man kan gjøre, føler jeg. Jeg har hatt alle tekniske utfordringer. Jeg har sendt feil link. Jeg har sittet i webinar og ventet. Ingen har dukt opp. Kjempegøy. Not. Jeg har sendt ut masse linker til døde linker, rett og slett, hvor det ikke er noe på den siden. Jeg har sendt ut e-poster til helt feil folk. Jeg har glemt møter. Det har vært et mareritt, det. Glemt å møte opp på møter, jeg som har så kontroll, glemte noen møter en gang i tiden, tenke seg til, og det skjer faktisk fremdeles innimellom, at noen ting sklir ut, noen ting glemmes. Og det er like jævlig hver eneste gang. Så jeg vil bare at du skal nå tenke det, at ok, nå skal vi snakke om feil, jeg skal lære hvordan skal jeg håndtere dette fra en som har gjort masse feil og overlevd. Selv om hun er kontrollfrik, opptatt av å aldri gjøre feil, og at alt skal være perfekt, perfekt, perfekt. Yes, der har du meg. Ok, så jeg skal gi deg fire tips nå. Det første tipset, det er at feil, det skjer alle. Du er ikke alene om å gjøre en feil. Og hvis du nå har gjort en feil, eller når du kommer til å gjøre en feil, så husk på det, at du er ikke alene om å gjøre feil, og det er helt menneskelig å gjøre feil. Det skjer. Det er en del av livet. Og det er bare sånn er det. Og det er veldig vanskelig å stå i når det skjer også. Og jeg tenker at når det skjer, så har det skjedd. Og du skal få lov til å kjenne på at det er drit, men vit at det skjer alle. Jeg ser det på alle mine kunder har gjort noen feil. Store, små bommerter. Det er en del av det å ha en business. Jeg har gjort masse feil. Og det er like jævlig hver gang. Og det som er veldig fint, faktisk når du er gründer, det er at du kan, hvis du ber om det, hvis du deler at du har gjort feil, så får du veldig mye støtte fra andre som også opplevde å gjøre feil, fordi det er så mange der ute som har gjort enda større brølere enn det du har gjort akkurat nå. Du vil ikke tro det, men det er faktisk sant, og de har overlevd. Og det er trøsten din, og det er derfor det også er så viktig å ha nettverk og noen å snakke med når du er gründer, fordi da føler du deg ikke så jævlig alene når det skjer en feil, når du ikke får det til, når ting ikke går sånn som det skulle gått. Du får litt refleksjoner på at dette ikke er verdens undergang, for det har skjedd alle, og noen kan dele at det her skjedde faktisk meg, og det var enda verre. Tenk på det, det her var enda verre. Og så kan du faktisk få senka skuldrene litt og bare, jeg er heldigvis, heldigvis ikke alene. Så, ok. Så det er tips nummer en, at dette skjer alle.
prøv å puste. Og når du da, tips nummer to, det er at ok, når feilen skjer, så bare tenk, nå har det skjedd. Prøv å få kontroll over emosjonene dine, følelsene dine. Ikke sant? Så som jeg snakker om, jeg får en veldig sånn fysisk reaksjon. Prøv å ikke få panikk. Pust. Ta litt, kjenn på følelsen, men så få litt kontroll over den. For det er så ubehagelig når det skjer, og hele kroppen kan gå litt sånn i beredskap og bare og panikk, ikke sant? Den panikkfølelsen. Pust, og tenk at ok, nå har jeg gjort dette. Jeg får ikke gjort noe med den feilen som ble gjort. Det jeg kan gjøre noe med, er å finne en god løsning. Og hva kan være en god løsning akkurat nå for å bøte på den feilen? For eksempel hvis du har sendt ut en link som ikke fungerer. Ja, da kan du faktisk sende ut en ny link med å si beklager, jeg sendte feil link. Det skjer, ikke sant? Eller du har dårlig nett, så kan du si, vet du hva, jeg tror vi avslutter, og så skal jeg heller prøve å komme tilbake en dag hvor jeg har litt bedre nett. For det her synes jeg ikke var helt ok. Eller du har noe som ikke fungerer i webinaret ditt. Hva kan være en god løsning da? Kan det være å ta et opptak eller å reschedule? Altså si at, vet du hva, dette beklager, sånn som jeg da, når jeg sendte ut feil link til webinar, så gjorde jeg det sånn at jeg fullførte webinaret, for jeg hadde opptak med de som var der, og så sendte jeg ut opptaket, og så sa jeg beklager, her har det skjedd en feil, jeg sendte ut feil link til webinaret, her er det opptak, og jeg kommer også til å sette opp et ekstra møte for dere som har noen spørsmål. Det var sånn jeg løste det. Legg meg flat, gi noe mer. Og det er jo nettopp det, ikke sant? Finn en løsning. Kjenn på det, få kontroll over følelsene, og så, ok, hva er løsningen her? Og så er det jo neste steg, steg tre, det er å finne ut av, ok, hvordan kan jeg unngå at dette skjer igjen? Hva kan jeg få på plass sånn at dette ikke skjer igjen? Sånn som jeg fant ut at ok, jeg må ha en link som jeg alltid bruker, fordi jeg hadde begynt å skifte mellom to ulike linker, fordi jeg tenkte jeg skulle gjøre det litt lettere for meg, og da endte det med at noen fikk en link, og noen andre fikk en annen link. Neste gang, jeg lager et event inne i Zoom, så er det det jeg sender ut. Det er sånn jeg opererer, og ikke begynner å bruke en annen profil og sur og sur. Nei, samme, en ting, dele den. Sett opp systemer som gjør at dette ikke skjer igjen. Ikke sant? Skriv det ned, eller ta opptak av det du har gjort, eller bare et eller annet, sånn at du sørger for at, ok, dette skjedde nå, det skal ikke skje igjen. Og så er det da tips nummer fire, det er rett og slett å huske på at det kommer til å skje feil igjen. Det gjør det. Du vil gjøre mange feil, jeg gjør feil stadig vekk, hele tiden, massevis. Og som jeg nevnte, nå er det jo litt sånn, det kommer an på feilen som blir gjort. Jeg får ikke like panikk nå lenger, sånn som jeg gjorde før. Men uansett, når en feil skjer, så er det viktigste er hvordan jeg håndterer det og følger det opp. Hvordan jeg håndterer det overfor kunden, hvordan jeg håndterer det overfor meg, hvordan jeg følger det opp overfor meg selv, og hvordan jeg følger det opp overfor kunden. De aller fleste mennesker trenger bare en forklaring på hvorfor ting skjedde som de gjorde, og en unnskyldning. Det er det folk trenger. Og det ser jeg hver gang, at så lenge man bare legger seg flat, og man sier sorry for det som skjedde, så går det som regel veldig, veldig greit. Og så handler det jo også om å være litt raus med seg selv, og tenke at, ok, tips 1 var at det skjer alle. Det har skjedd Guri, det har skjedd mange av Guri sine kunder. Det skjer, og det kommer til å skje igjen. Men jeg skal håndtere dette på en god måte. Og det leder meg opp til, eller videre til da punkt 5, som handler om det å eie det at feil skjer og kommer til å skje igjen. Og det å jobbe da med mindset rundt det for ens egen del. For sånn som jeg nevnte, jeg synes det har vært veldig vanskelig å stå i det og gjøre feil, men jeg har jobbet mye mentalt for å takle det. Og det hjelper selvfølgelig å få erfaringen, men også det å
Det har også hjulpet å jobbe mentalt med meg selv, og tenke at ok, men du hadde jo ikke vært så streng mot den venninnen, ikke sant? Herregud, at hun gjorde en feil, det var ikke så ille. Det er ikke så farlig, Guri. Du gjør så godt du kan. Klappe meg selv litt på skulderen og bare, og du løste det så bra, ikke sant? Skriv i dagboka di, i journal, som vi kaller det, vi i businessverden. Skriv ned de tingene du kjenner og føler på, og frustrasjonen, og det å, det at når du har gjort en feil, hva det får deg til å føle. Fordi hvis vi setter ord på det, så er det lettere å jobbe med de tingene, ikke bare skyve det bort, men faktisk bare, vet du hva, det synes jeg faktisk var veldig tøft. Jeg er litt skuffet over meg selv, men jeg skjønner også at dette ikke definerer meg som person, at jeg er ikke en dårlig person selv om jeg gjorde feil, og at jeg kommer til å gjøre feil senere, så jeg må lære meg å takle dette på en eller annen måte. Og kanskje en av måtene du takler dette på er at du går og hører på denne episoden her neste gang det skjer en feil, så at du kan få litt trøst, eller kanskje neste gang du deler det med noen i noen nettverk du har, for å høre at ok, det var ikke så ille, og så vil du merke etter hvert at de feilene, de er ikke så farlige. Egentlig, det er ikke så farlig å gjøre feil, så lenge du har en god prosedyre på hvordan du skal håndtere det i din business, og at du retter det opp så godt du kan. Du prøver virkelig å gjøre det bedre, og det vet jeg jo at du kommer til å gjøre. Du kommer jo til å prøve å gjøre det enda bedre neste gang, for er det noe vi gründere er, så er det at vi er utrolig strenge med oss selv, og kanskje ikke gir hverandre nok slack, og nok raushet når noe feil skjer. Men husk at du er menneskelig, og feil skjer hele tiden, det skjer for de store bedriftene også, ikke sant? Og du er deg, og du styrer hele dette showet, og det kommer selvfølgelig til å skje feil, og du kommer til å gjøre noen bommerter og småglipper og større ting og mindre ting. Det vil skje, men alt handler om hvordan du håndterer det, og hvordan du følger det opp. Ok, så tar tipsen igjen. Tips 1 var, husk på at det skjer alle. Du er ikke alene, og det hjelper veldig godt å være en del av et nettverk, hvor du kan få lufta frustrasjonen, og få tilbakemelding om at, ha, jeg gjorde det enda dårligere der, deg. 2, er rett og slett at det har, når feilen har skjedd, så er din jobb å finne en løsning. Og bare få kontroll over følelsene dine først, og så finne en løsning. Nummer 3 handler om da å sette opp systemer så dette ikke skjer igjen, sånn at du kan få litt ro i sjela. Nummer 4, det handler om at ok, når feil skjer, så er det viktigste hvordan du håndterer det, og hvordan du velger å følge det opp. Og nummer 5 er rett og slett å jobbe mer med mindset rundt det å gjøre feil, sånn at du står tryggere i fremtiden når feil kommer til å skje, for det kommer til å skje flere feil. Skriv, vær en del av et nettverk, ha en mentor som kan trøste deg, muntre deg opp, hvor du får snakket ut om frustrasjon, kan være veldig, veldig nyttig. Jobbe mye mentalt med å ta deg selv i ulike negativ selvsnakk, og skrive masse selvfølgelig, som jeg da anbefaler, for det synes jeg funker for min del. Ok, jeg håper at dette var en nyttig episode for deg, og at du føler deg litt roligere med tanke på det å gjøre feil i business, eller hvis du har gjort feil. Og som sagt, ta gjerne kontakt hvis du har lyst til å snuse litt mer på, ta en prat om denne masterminden. Jeg tror det kommer til å bli veldig bra, eller jeg vet det blir bra opplegg, og jeg gleder meg veldig til alle de som kommer til å komme med inn i det her. Det kommer til å bli en fantastisk bra mastermind for deg som er i gang, og som trenger å være en del av et nettverk hvor det er litt høyere nivå enn for de som er helt nye. Og hvis du er helt ny, og, eller du ikke har kommet helt i gang med online-businessen din, du får ikke helt til salg, du enda ikke har tjent penger, mer enn 100 000 i din business, så vit at Fra drøm til business er stedet for deg. Det er der du bør begynne, det er den smarteste investeringen, mye bedre enn å jobbe 1-1 eller noe som helst, for du får strukturen her, det du trenger for å få alt på plass,
Og du blir også del av en fantastisk fin gjeng, så hjertelig velkommen inn i det programmet. Og hvis du har en business godt på plass, men du, og du vet hva du selger, hva du driver med, det liksom null tvil, så kan mitt team hjelpe deg å komme online, både med det tekniske og det strategiske rundt det. Så ta gjerne kontakt hvis du vil ha hjelp til det. Ok? Så det jo sånn at disse tingene her ulike investeringer utifra hvor du hen i din prosess, ikke sant? Fra drøm til business en lavere investering enn en mastermind. En mastermind en lavere investering enn hvis du skal få oss til å gjøre jobben for deg, ikke sant? Det en sånn trapp her. Så ta kontakt hvis det noe av dette du vil, eller bare gå rett til de ulike linkene, de ulike nettsidene, for å lese mer om dette, og for å melde deg inn, for eksempel, i Fra drøm til business. Ok, jeg ønsker deg en superfin dag, og så snakkes vi neste uke. Ha det!